Det er ganske fascinerende å se på den spawn screen. Bare se sånne små folk som driver og flyr rundt på kartet. Neste. Ok. Charlie. Over oss! Jeg mista mitt. Han er bak oss! Nei, ser han. Åh! Åh, nei. You come here! No! Hvor er du? Robin, sit up! Jeg ser hva stikk som driver og flyr rundt i luften, og det ser ut som små erter, men det er mennesker! I am P-Man! Oh god. Oh my god! Åh, det var kjedelig. Det er så dårlig. Oh yes! Oh yes! Oh my god! Bloody hell! Yes. There are bad poops in the town. Oi, oi, oi! Ups! Ups! Men han... Ups! Wow! Oi, uff av meg! I can show you the world! Hey! Soka! Oh yes! Oh yes! What the fuck? Det kom en kropp! Ah, ja, ingen dodger meg! Ah, one man army på Bravo. Kjokk! Oh, oh, god. Det var litt av en kraft i den der. Oh, there we go! Jeg ble helt satt ut av den Bradley flyet. Å oh, nei, at det kan være desert! Å oh, my god! Det kan jo bare gå dårlig. Å, oh, god! Å ja da! Daniel? What? Hæ, det var deg? Det var meg. Ja, vær så god, den som kommer på... Ah! Herregud, det er skåte. Nei! Jeg må, jeg kan ikke... NÅ! I am Super Gandalf, and I'm here to meet the new family. Oi, damn. Ja, let's go! Oh my god! Oh nei! Oi, oi, oi! Oi, oi! Min store backstab! Nå vent, du skal føle min brede. Åh, hei på deg, du. Oi! Hva i helvete, jævla hacker! Hei! Faen! Skal knerte alt som finnes her på denne jorden! Nei! Å nei! Din store amøbe! Jeg skal kverke deg! Nei! Døde. Robin, jeg blir knifet 1 milliard ganger! What the fuck?